Halløys, og hjertelig velkommen tilbake til episode 2. I mellomtiden så har jeg rett og slett gjort ting in real, men nå koppen tilbake og endres. Hvor langt klarer jeg å komme I dette spillet? Vi får se. Enn så lenge så lover det svært bra. Jeg vet ikke om jeg faktisk har en av dem på PS4, jeg kan ikke huske det. Men let's try! Ok, så det vil kanskje at jeg rir med disse vennene mine. It's not far to Hazelwood, and the route is gorgeous. Hesthopp. Hassel, kling, klunk. Hvor min ish? The Cups and Saddles Cafe. You remember that, for sure. Hei, skal jeg borte det der? Ja, ok. The fog has made nature so colorful again. Go! Just look at the ja, kjenner. We could get ourselves a muffin afterwards. Up! Oh ja, der litt. Ok, jeg skjønner. Jeg skjønner. Så det stamina på de her hestene, ok. Go! Today, we want to take you on a real tour around Hazelwood. Faster! Ja, first, ja. We'll ride to... Oh well, you'll see. Ikke gå ifra meg. Hei! Forsiktig bil! Skyter på oss! Det ikke meg det som rir, men skulle ikke det ha stoppet opp og sett ordentlig for veien? Finns det litt sånn trafikkvett til disse folka her, eller? Litt sånn stopp opp, se om det kommer I bil, liksom. Det ikke rart at den sjåføren blir helt klikk. Vær forsiktig med oss ride folk, ok? Go! Ja, ja, ja. Hva du tjater? Så koselig at vi rider en tur med mennesker, da. Og venner. Åja, du går I min takt. Så koselig med trav. Altså, det veldig vanskelig å bare... Nei, hest! Nei! Trav! Nei! Nei! Nei, nei, nei. Sånn, ja. Rolig trav. Stakkars fingrene mine da. Hva betyr en grein der på toppen? Kan vi gå nå? Kan vi skritte? Vent på meg da, sånn ja. Og så, nei. Skritt. Så hesten får kvit seg litt grann nå. Ja, rolig skritt hesten, rolig skritt. Ok, trav. Sånn, ja. Trav veldig vanskelig. Ok. Rolig galopp. Stakkars hest. Fletter og... Tjo! Nei, men hallo! La meg! Jeg blir gal. Hold hesten langt der fremme. Tjo! Ellers kommer jeg forbi. L2. Nei, nei, nei. Hvorfor funker ikke den andre? Hesselbord? Ja, ok. Kanskje... Ok. Koselig by. Likner litt på notodden. Bittelitt. Bittelitt. Åja, ok. Hva? Nei, jeg mente ikke. Ok. Her er Hazelwood. Hei, Hazelwood. Hei, Hazelwood. Ok. You already see it on the sign here. Et øyeblikk. Sånn.
From here, we'll ride once around Hazelwood and show you everything. Baby antenna. Baby antenna. Flott, så nå Starting nå from here, går vi. We'll ride along the road and across the bridge. Hva? Gallop! Nei. Hold on. Kan du ikke gå normalt, hest? Opp! Nei! Herregud! Ok, da, så hesten min er helt... Hvorfor kan vi ikke bare trave normalt som de der? Faster! Nei! Nei. Min hest er helt klin kokos. Kan du slutte å galoppere, takk? That's the old church. There's a fantastic view of the village center from here, especially when you ride around the church. Come on, let's do that. Så har du plutselig full galopp. Skal jeg følge denne tikalen her, eller? Min hest vet ikke hva trav betyr, altså. Normal trav hadde jo vært deilig. Ja, det kan altså være noen ting jeg ikke kjenner så klart. Selvfølgelig kan det være. You see? An awesome view, isn't it? Ja. Hallo. Å, har du en rød selv, eller? Selvfarget hester er jo bare så awesome. Selvfarget dyr også. Hunder finnes jo det i selvfarget, men ja. Hester og vei, eller? Ja, jo, selvfølgelig. Hallo, her snakket jeg akkurat om selv. Kaniner finnes i selvfarger også. Ja. Om man kunne... Now we'll ride downhill a piece, and then towards the park. Sorry, men min hester vet ikke hva det betyr. Å trave. Det der skulle jo vært trav da, men nei. Det rir uten på sti. Så fint at dere er i mitt tempo da. Men du, altså, måske du rider på den siden, eller? Valgte du liksom. Deilig skritt. Hallo! Hva må dere se deg for? Tusen takk. Du også. Hallo. Trafikk. Det var jo min skyld at vi bare styrte til rett eller for en menneske. Bot liksom. Vi går pent over vegen, takk. Ikke noe tull her. Nei. Har det her noe å si? Ja. Ja, så har jeg stoppet opp, men jeg må liksom bare se. Nei. Ingenting. Ok. Opp! Full galopp. Nei. Du var dårlig, dum. Hva? Nei. Nei, men hallo, mennesker! That's Hazelwood Park. Herregud. When we ride to Hazelwood, we always pass by here and ride around. Ok, håper at lyden ok. Det var kanskje litt veldig høyt. Now we'll ride across the old bridge. It's in that direction.
Ja. Min hest skjønner ikke hva ordentlig trav betyr, den. Hvilket er litt slitsomt. Jump. Å, nå kan vi jumpe, ja! Men hallo, den sier det. This bridge is already very old. We'd be better off riding across it only one at a time. Yep. Hallo! Burde ikke du gå skritte liksom over en gammel dårlig bru som bare kan ta en om gangen? Koko, koko. Nei. Jeg galopperer ikke full gang over denne greia her. Du går pent og forsiktig over. Se på den strømmen der nede, liksom. Deilig å skritte, i hvert fall. Tenk om jeg kunne travet like behagelig. Men nei. Må vi finnes noe? Hva er det her for noe? Ok, hvis ikke... Velkommen til Hasselwood. Cream. Sjakkskart. Det forstod koppen veldig mye av, liksom. Guest, page 1. Saddle up and away. Alright. Kanskje vi gjør litt sånn. Sånn. Sånn at jeg får lov til å tanke. Well, with me, the bridge didn't even wobble. But no doubt, it's a different case with five horses. Jeg må sjekke noe. Skal se hva... 11 minutter, ok, så vi kan fortsette. And on we go! Ja! Wow, we've already ridden almost all around Hazelwood once! Sometimes soccer matches are played here. But mostly we just happen to be at Lakeside when they're played. Se på andre matcher, hva heter det? Pad. Sjabrakken sin. Sometimes we're even allowed to ride on the soccer field. We can park our horses up ahead there. Ja, jeg prøver å trave. Det er liksom så ubehagelig trav. Det er liksom ingen lettridning her, eller hva det heter for noe. Lettsits var det noen som sa at det het, men er det det samme som lettridning liksom? Jeg trodde liksom det var noe annet. Men også kanopi. Altså, disse menneskene her. Se her. Her er det sånn da. Her kan det være folk som er her. Du er ikke supposed to ride in the heart of Hazelwood. And besides that, the hard cobblestones are no fun for our horses. Nei, nettopp. Og så bare galopper det rett over veien. Fy seg. You can stroke your horse before you set off. Ja. Now we're coming to the village center of Hazelwood. Nei, unnskyld. Interakt. Interakt. Se på det spørste mennesket der. Må jeg ut hit? Eller? Jeg skulle interakte hesten, og så får jeg ikke lov. Interakte funket jo så fint det stod. Nei vel, jeg får ikke lov. Du spasmedammen. Hesten min blir litt stresset av sånn der. Sånn, og så var Disney-tegn. Og der står hesten. Ok, vi følger det. Og det var jo på en måte, på mange måter da, ganske spennende dette her, at eftersom du liksom, man har venner tross alt. Det første spillet her borte som liksom har venner. Jeg har ingen av de Bibi and Tina spillene. Jeg vet ikke helt om det er greien på meg. That's it. No talk. That's Hazelwood Beach. Oh yeah. Okay. Though it's true, it's not a real beach. But when the sun glitters on the river in summer and the sand is nice and warm, you could easily imagine you were on a dreamy beach. Okay.
Except that in the fall. Of course, no one goes in the water anymore now. Oh? Why? This here is already the village center. Okay. That's Hazelwood Town Hall. Sometimes festivals or exhibits take place here on the square, too. Okay. Oh, there's news hanging on the bulletin board. Let's take a look right away what it says. News bulletin. Mm-mm. Cost you one arm and one leg from Outworld. Outworld. Contest. Hey, let me see too. You're about to step on my feet. Wow, a photo contest? And the best photo series will be shown in Hazelwood? Huh. Hello. It already crossed my mind that you get a kick out of the contest. Are you going to compete in it too? No, the newspaper I work for is hosting it, and I'll be helping to choose the best photo series. So, do you want to be a part of it? Yeah, sure. Then it would be best if I showed you how to take photos. How about photographing your friends? Can't say my name. Yeah, that's a great background. Come on, we'll arrange ourselves there. Shoot a nice photo. To do this, go to the green photo dot and press the button which is shown to you. Cheese! You can view the photo right away in the album. No more photos. Use to open the pause menu. Read the news. Wow! I love the photo! Yay! Well, if the other photos turn out like that too, we've got a good chance of winning the contest. Yes! But first of all, we need to do a theme for our photo series before we start taking photos. You're right. Maybe with a muffin we should. Talk it over at Cups and Saddles? Yeah, sure. Then have lots of fun photographing and see you soon. Don't forget to bring me your photos on time. Okay. Thanks, Daniel. See you soon. See you soon. Follow the girls. Nå dropper du liksom helt av hesten, Mamma. Do you miss Blossom already? Don't you miss Storm when you're not with him? Altså, som sagt, nå gikk vi helt fra hestegreier her. Skal vi på hestene igjen nå, eller? What you want? Okay. By the way, there's a shortcut to the cafe through here. Giddy up! That's the event arena, by the way. Yay! Festivals or traveling carnivals are held here in the summer. But when the plaza's not being used at the moment, we're allowed to ride on it, too. I'm already looking forward to a muffin. And a delicious smoothie. Okay. As for our horses, they get a break there, too. I want to ride a little bit. That's why we love to be at Cups and Saddles.
Jeg vil bare ri litt mennesker. Jeg vet ikke competition her, men kan jeg bare få lov til å være litt hestisk? Siden jeg liksom ikke rir en Minecraft-hest for en gang skyld. Jeg kommer snart, jeg skal bare ha det gøy, folkens. Nei, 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 nei. Altså, nå kan ikke jeg så veldig mye til dressur eller noen ting, da, så what I am doing. Nei. Du må lære deg trav. Bare ha det litt gøy, vær så snill og la meg. Tusen takk. Jeg skal bare ha det gøy. Jeg vet de menneskene vil noe, men jeg vil ri litt relaxing, ikke bare chattere med de menneskene der. Ha det gøy, se på denne banen da. Kan vel liksom... Nei. Det er ikke litt som Minecraft at du kan liksom... Nei, det kan vi ikke. Men det var nære nok da. Kanskje vi skal ta en stor voltial? Nei. Nei. Sånn, ja. Bra. Så har vi. Prøver å gjøre voltet, altså. I trav. Deilig, urolig saker. Som bare deilig, behagelig riden, liksom. Bravo, sa vi. Dette her var behagelig på koppongen. Yes, it was. Unnskyld de der chatteringsfolkene der ute, men koppongen har det gøy. Nei. Skal jeg snart få lov, men ikke enda. Det var ikke så lett. Det var ikke så lett det der. Nei, nei, nei. Det skal snart gå lov. Ok. Hopp. Deilig. Det var liksom lettest i galopp. Så er det meg med kapong har det gøy, ok? Synd ikke kan gjøre det på den måten vi vil. Så får vi bare late som vi gjør noe annet. Ok? Omtrent ikke det jeg gjør i Minecraft, bare at i Minecraft så kan man faktisk gå sidelengs, eller hva det heter. Ja, la kapong har det gøy, vær så snill. For det er det som skjer nå, at kapong har det gøy. Sånn, og så skifter vi. Men jeg vet ikke hvor man skifter og galoppgreier. Så la oss late som at vi gjør det nå. Bra. De der venter folkene altså. Deilig på huet mitt. Lovely mindsetting. Og så skrytter vi, sa vi. Sånn, ja. Eneste du skjønner. Bare høper en deilig lyden. En hest som faktisk skrytter. Jeg bare må, ok? Sorry, folkens. Det er sikkert kjempekjedelig for dere, men jeg er liksom... Jeg vil ha den feelingen jeg får i Minecraft. Bare ri herlig uten noe stress. Bare ha det gøy oppi huet. Enda jeg ikke vet en døyt hva jeg gjør. Kan du bare... Sånn, ja. Skritt, vet du, lille mennesket. Skritt er bra det også. Folk sier at... skritt er jo den vanskeligste gangarten å trene eller sånt. Jeg kan forstå det. Ok, kan vi bare få bare late som at dette er en slags midten da.
Vi kommer snart, straks. Bra. Det er så nærme vi kommer, da. Så tar vi en volte her. Bravo. Det var så mind-lovely ting. Det var så relaxing, liksom. I lungen min. Take it easy before you scare mamma too much. Nå kommer jeg, ok? Men det var veldig herligst. Men bare en ting før jeg drar litt. Jeg vil teste dette utenfor. Sorry at jeg gjør det sånn. Det er sikkert ikke sånn man gjør det. Nei, folkens. Jeg vil ha det gøy. Gå vekk fra meg. Hei! Jeg hoppet, jeg sa vi. Sorry, folkens. Hei! Ja, ja, ja. Så, ja. Greit, så fortsetter vi. Men, et øyeblikk, mennesker. Et øyeblikk. Da er det på tide å si ha det! Hjertetusen takk for at du så på. Det blir mer ut av dette spillet, helt garantert. Gjerne like videoen, subscribe, slå på notification og kommenter hvis du kjenner og føler for det. Så ses vi igjen snart i video nummer 3, ok? Yes, ha det bra da, folkens. Ha det! Og kanskje det blir i morgen. I don't know. Take care!